God morgen og happy Valentine's Day. Det er klokka 9:30. Jeg har vært oppe litt. Jeg har satt på en vask. Jeg har ryddet bort det som lå i tørketrommelen og ryddet bort det som hang på tørkestativet. Så jeg har vært oppe en stund. Tenkte også at jeg skulle få ryddet stua og kjøkkenet. Fordi i dag er det Valentine's Day. Jeg og Petter skal ut og spise. Vi skal ut og spise en stund etter at han kommer hjem fra jobb, men jeg tenker det at han vil sikkert ta et bad og sove litt og sånn, sånn som han pleier. Og så rusler vi ned mot byen. Så jeg tenkte at det hadde vært koselig om det liksom var ryddig her når han kom da. Så yes, da skal jeg gjøre det. Jeg skal også kjøre Pia på jobb klokka 10, og da skal jeg også ut. Ikke 10. Jeg skal være så klokka 11. Og da skal jeg ut og få kjøpt et valentineskort til Petter. For det må man ha. Så, yes. La dagen begynne, holdt jeg på å si. Frokosten i dag er en brødskive med brunost. For det synes jeg er så utrolig godt. Dette er det brød som jeg fikk av Pia når hun kom fra Ullared, og det var fantastisk godt. Gjort klart lunsjen til Petter i morgen. Lunsjboller, clementin, fruktrull, en liten pakke med rittkjeks, og så en sånn porsjonsstørrelse av blåmuggost. Så det blir fint. Og vi digger de matboksene her fra IKEA, fordi de kan tas i oppvaskmaskinen, de kan tas i mikroen, og så er det jo sånne rom sånn at han kan bare løfte ut den, ta den i mikroen på jobben, så slipper han liksom å tømme resten. Pluss at det er veldig god plass fordi lokket er litt opphevet, så du kan få den matpakka ganske full, for å si det sånn. Så digger dem. Som sagt så skal jeg og Petter ut og spise i dag, men jeg har kjøpt en liten Valentine's Day gave til. Denne fant jeg på Nille. Love you to bits and pieces. Love hearts, litt smågodt som er hjerteformet, og så et kort som det står I love you på, og så har jeg også kjøpt en sånn Toro svelepakke, for jeg skal lage sveler, og så skal jeg kutte dem ut og skjære dem i hjerteformer, så man skal få når man kommer hjem. Nå sitter jeg i godstolen. Det er faktisk første dagen på lenge som ikke vi har fyrt i peisen. Jeg har på en måte, det har ikke vært behov for det, for det har vært ganske varmt her. Pluss at det driver jo rydda litt og sånn, så da blir man jo varm. Men det har vært skikkelig deilig, egentlig. Så nå, jeg kjørte jo Pia på jobb i sted, og Pia var sånn, hun hadde skikkelig sånn knut i magen da. Og jeg bare, ok, hva skjer? Og hun bare, nei, for nå begynte det nærme seg 18. mars, og jeg bare, 18. mars, hva i alle dager er det, liksom? Neida, det var det at det begynte å nærme seg siste forestillingen av Les Miserables, og hun hadde enda ikke fått sett den en gang til. Og jeg bare, åja, det var sånn, ja, ok, greit. Så jeg så bare, herregud, jeg trodde det var noe skikkelig farlig. Jeg jo likte den forestillingen, altså, men det var en måte på hvordan man skal legge det frem. Det var jo også et sted å stoppe. Åja. Naboen kjørte litt rart. Eller kjørte egentlig ikke rart, men jeg bare syntes det var rart å stoppe akkurat der. Men jeg skjønte det til slutt. Ja, nå har jeg satt meg i godstolen, for her skal jeg sitte litt i land. Og så skal jeg gå og dusje og gjøre meg i stand og sånn, sånn at jeg er ferdig med det jeg typ etter kommer igjen. Sånn at hvis han vil da ta seg et bad og sove litt, så kan han gjøre det, og så er jeg ferdig med på en måte det jeg må gjøre før vi skal ut og spise. Så, yay. Og nå lagd svelerøra og varme litt smør i stekpanna som jeg skal steke dem. Sveler er jo egentlig ikke noen sånn krise om man ikke får servert varm, så derfor så lager jeg dem nå før han kommer hjem. Og så har vi den fine kakeformen som jeg fikk av Pia, som jeg skal ta og trykke ut svelene så de får hjerteform. Jeg er også ferdig i dusjen. Jeg har bare ikke fønet håret, for det tenkte jeg skulle gjøre mens Petter bader. Og så lurer jeg på om jeg også skal få krøllet hår i dag. Pynte meg litt ekstra. Her er Signe som møter Petter når han kommer hjem på kjøkkenet.
sveler formet som hjerter, med litt sånne smågodt hjerter, syltetøy til svelene, kort, sjokolade med kort og love hearts. Petter kom hjem med kjempefine blomster til meg, og toppris. Han hadde tydelig sett på video i dag og sett at jeg likte toppris, så da måtte han ha toppris. Og roser. Nå var vi så fine. Da begynner jeg å bli klar til å gå ut og spise. Jeg har krøllehåret, jeg bare venter til de skal avkjøles igjen før jeg på en måte drar fingrene gjennom dem og gjør dem litt løsere. Jeg har brukt Revealed 3-paletten i dag igjen. Tatt en litt sånn gullfarge på øya. Fordi jeg skal ha på meg en kjole. Jeg skal ha på meg kjolen jeg hadde på meg på søndag når vi var i bursdagen til nevøen til Petter. Så det er en ganske sånn blå-grønn-aktig kjole. Så jeg hadde lyst til å ha noe som ikke krasjet med det på øya. Så det er 24 minutter til vi må gå herfra. Så vi har ikke dårlig tid. Men det er greit å være ferdig sånn at man ikke man slipper å stresse på slutten. Her er kjolen jeg skal ha på meg. Den var jo ikke mye grønn. Den var lyseblå og lilla. Men så feil kan man ta. Det var god chips. Valentine's date. Ja. Ja, fader heller. Ja, sånn er det jo. Ja, da. Ja. Hvis dere har lurt på hvorfor ikke det har kommet noe gloss i boks enda, så er det fordi at vi ikke har fått dem. Jeg fikk endelig min i posten i dag. Guro har ikke fått sin. Men vi har sendt mail med kundeservicen eller supporten eller hva det heter for noe. Så Guro har undersøkt hvor hennes er hen. Så vi skal prøve å få filmet den i morgen. Om vi må da bare filme en boks sånn at vi på en måte er begge to og så åpner bare min, så får det hele være, for nå begynner det å bli såpass sent ut i måneden, og nå kommer jo snart den andre. Det som var litt rart var at det som sto på den her, så er det en sånn tolldeklarasjon-type ting fra Storbritannia, så jeg vet ikke om boksene blir sendt derfra nå. Jeg trodde de kom fra Sverige, for jeg tror hovedkontoret deres er i Sverige, men tydeligvis ikke. Jeg har hatt det kjempekoselig sammen med mamma på Bajasso. Jeg blir kvært av den genseren her, og sånn er det jeg har klart å ta den på meg feil. Sånn. Og jeg fikk en kaffelatte til dessert. Noe som jeg gleder meg til å kose meg med, for nå har ikke jeg vært her på mange timer, og så har ommen vært av, så nå er det kaldt her. Men det pleier ikke å ta veldig lang tid før den leiligheten her varmer seg opp, men til den gjør det, så kan jeg jo kose meg med kaffen. Jeg håper også det at det ikke tar så lang tid fordi at jeg har satt på vask, for jeg må vaske uniformen min til i morgen. For i morgen så er det først jobb, og så skal jeg hjem til Guro og Petter. Har jeg tatt den på meg feil vei, eller hva er det for noe nå? Jeg skal hjem til Guro og Petter etter det, og så skal jeg tilbake på jobb i morgen kveld, fordi jeg skal på møte. Personalmøte i morgen. Jeg må ta laderen. Jeg skal se på MacGyver. Det er min Valentine's Day-plan. Se på MacGyver-episoder. Yes! Jeg skal ringe bestefar først da. Jeg fant ut at jeg hadde lyst til å drikke kaffen ut av Le Creuset-koppen jeg fikk til jul av mamma. Så jeg skal bare helle den over her. Jeg synes det er litt sånn vanskelig å drikke kaffe ut av sånne kopper som det her. For jeg har med å brenne meg noe så inn i granskeven, som mamma ville sagt. Pluss at, hvor fin er ikke den koppen her da? Det er Valentine's Day over. Jeg har delt Valentine's Day med MacGyver. En helt grei måte å gjøre det på, spør du meg. Jeg har til og med fått satt på vask, tatt den. Og nå sitter jeg nesten egentlig bare sånn og halvsover. Det er derfor jeg sitter sånn her og ikke lent inn noe, for da hadde jeg sovnet. Så jeg skal si god natt. Vi ses i morgen. Takk for at dere så på, og så snakkes vi. Vi har hatt en utrolig koselig kveld med veldig god middag på Ming. Og så har vi bare sittet på sofaen og sett på MacGyver, så det er jo ikke akkurat en stor forskjell fra andre dager. Men det har vært en veldig koselig Valentine's Day i hvert fall. Så nå skal jeg redigere vloggen, og så skal vi gå og legge vårs. Så sier jeg bare tusen takk for i dag. Håper du har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.